Hey guys, and welcome to Hubertus's sculpture channel. And I have a buyer who bought me a sculpture carcinome. And he took me his son, Sander, hello, to help us. So, that's a sculpture. Has a weight from approximately 300-350 kilograms. And it's black granite and very nice. Heavy? Very good. Very good. Very happy with the buy. You are very happy with the buy? It's you please? Great art. Great art. Thank you. Men du får bare kjøre ut rett ut sånn, at du ligger rett inn. Ja. Den veier nok 300 kilo, ser du. Ja, gjør nok det. Jeg har i hvert fall tyngre enn lommeboken min. Ja, det der jorda jo ikke til nå. Nei da. Han skal ikke ha noe av det. Han gjør ikke det. Det har blitt jævlig dårlig med korn her. Ja. Bare søppel omtrent, vet du. Jeg mangler en lys. Det bare en på. Han bare en på den? Ja. Det går fint det. Ja da. Da kan du komme litt til. Du må ikke ta for langt. Ja, kom igjen. Upp. Litt grann til, ikke mye. Nei, det greit. Ja. Da skyver jeg den inn, og så slipper du ned. Skal ha noen ruller under den? Ja, kanskje det hadde vært lurt. Ja da. Ja da.